Hei, og velkommen til denne smakebiten av kurset. Vi skal begynne med å se litt på hva er det som kjennetegner konflikter med barn. Hva er det som gjør konflikter med barn spesielt? Det er selvfølgelig veldig mange ting, men noe av det viktigste er at det er potensielt sett mange konfliktsituasjoner i løpet av en helt vanlig dag for småbarnsforeldre. Det kan dreie seg om å kle på seg, avslutte en lek, vi skal ut om morgenen, vi skal ned i et bilsete, vi skal hente i barnehagen, gå i butikken, spise, skru av TV-en, pusse tenner, kanskje vi har flere barn, så blir det konflikter mellom barn, og så videre og så videre. I tillegg nå så har vi selvfølgelig konflikter mellom voksne om barna. Men vi skal se på en ting til, som også kjennetegner konflikter med barn, og det er det at det kan bli en meget høy emosjonell og atferdsmessig temperatur. Noen kan gråte, bli sinte, bli rasende, protestere, true, bruke et aggressivt språk, legge seg ned på gulvet, kaste ting, rasere ting, bite, spytte på noen, og så videre og så videre. Dette er heller ikke noe de fleste voksne kjenner er så godt vant med fra sin vanlige hverdag, for eksempel i kantina på jobben eller andre steder hvor vi ferdes. Så spørsmålet er jo nå, hvordan kan vi komme oss gjennom disse situasjonene på en måte vi synes fungerer, og som vi kanskje føler at vi mestrer, som gjør at vi føler oss fornøyde med oss selv, at vi opprettholder en god relasjon til barna, og at de også lærer noe. Spørsmålet er hvordan kan vi skape konstruktiv læring i konfliktsituasjonene? Og det er nettopp det PLS-modellen, som du lærer i dette kurset, er ment for. PLS står da for positive læringsspiraler. Og PLS-modellen beskriver 5 ulike faser i konflikter, og hva vi helt konkret kan gjøre i hver enkelt fase, for å skape positive læringsspiraler. Så det vi skal gjøre nå er å se litt på PLS-modellen. Det kalles også PLS-samreguleringsmodellen, men vi kaller den bare nå, for enkelhets skyld, PLS-modellen videre her. Dette er hele modellen, men det er litt mye informasjon her nå på en gang, så vi skal dele det litt opp og begynne med å se på. For det første så går tiden her fra venstre og til høyre her bortover. Og oppover i denne tegningen så ser vi intensiteten i situasjonen, det vil si den emosjonelle og den atferdsmessige intensiteten. Så skal vi se litt på hva mener vi med intensitet her. Det kan være flere ting, det kan være at man stivner litt til i sine egne meninger, begynner å debattere, stopper dialog eller aktivt undergraver andre, udmyker, truer fysisk, eller så går fysisk til angrep. Og dette er i og for seg nok så vanlig i konflikter, mye av dette her, med barn. Ideelt sett selvfølgelig så unngår vi voksne dette her, men det at et barn, for en 2-åring, 3-åring, biter, slår, protesterer, legger seg ned på gulvet, nekter å prate med oss eller svare, er nok så normalt. Men det er selvfølgelig nå en stor fordel om vi voksne vet eller har en idé om hva kan vi gjøre nå, og hvordan skal vi forholde oss til denne potensielt sett veldig høye intensiteten i konfliktene. Det vi skal se på nå er den første fasen i, som vi beskriver i PLS-modellen. Den første fasen er en forberedelsesfase. Og her snakker vi om alt vi kan gjøre før vi nå skal gå i gang med å gjennomføre noe. For eksempel som å skru av en TV, eller hente i barnehagen, eller gå i butikken. Eller hvilken som helst type av situasjon. Den neste fasen, her er vi nå, skal vi nå gå i gang med å gjennomføre det vi skal. Enten nå går vi på en måte inn i butikken, vi skal skru av TV-en, vi skal komme oss ut av barnehagen. Vi kunne også kalt dette en ledefase. Men jeg har valgt å kalle det en stabiliseringsfase. Fordi hovedproblemet for veldig mange voksne her er nå
å få til det å lede samtidig som vi unngår å unødvendig eskalere konflikten. Så det snakker vi om i denne del, eller i forhold til denne fasen. Så har vi den neste fasen. Og selv om vi nå kanskje veldig flinke i de to første fasene, så må vi uansett kunne forholde oss nå til at barn blir lei seg, sinte, frustrerte, og så videre. Og ha en idé om hva vi nå skal gjøre. Det snakker vi om i deeskaleringsfasen. Og her snakker vi også om hva vi kan gjøre når konflikten blir veldig intens. Det vil si hele veien opp til om barna går fysisk til angrep, biter, slår, sparker, truer, kaster ting, raserer, og så videre. Her har vi selvfølgelig også ulike nivåer, ikke bare handlinger, men følelser. På det nederste nivået har vi kanskje irritasjon, uro eller bekymring. Neste nivå kan være frykt, sinne, frykt eller oppgitthet. Og til slutt kanskje også raseri eller panikk i øverst. Så vi ønsker selvfølgelig nå å kunne forholde oss til dette her på en slik måte at det kommer nedover. Det snakker vi om her i denne fasen her. Også om barnet nå skriker, gå bort, jeg vil ikke se deg, og lignende type av ting som det. Vi snakker også om hva som skjer på vei nedover her i denne fasen. Det skjer flere ulike ting her som det lurt å vite noe om, for å unngå at vi enten nå forlenger denne fasen unødvendig, eller at den repeterer seg unødvendig. Så neste fasen en reparasjonsfase. Fordi i de to foregående fasene så kan det ha skjedd ting nå som vi kan si at øker avstanden mellom oss, og som gjør at det kan ha oppstått negative tanker eller følelser i forhold til hverandre, og de har det nå lurt å gjøre noe med, å forholde seg til. Det kaller vi en reparasjonsfase. Så har vi den neste fasen. Det en refleksjonsfase. Den todelt. Her kan vi voksne nå først tenke igjennom hva var det som skjedde i alle de ulike fasene bortover her? Hva gjorde jeg, og hvordan reagerte barnet på det? Jeg kan selvfølgelig også tenke igjennom hva kan jeg gjøre annerledes neste gang? Neste gang jeg skal hente i barnehagen, neste gang vi skal i butikken, eller neste gang vi skal skru av TV. Den siste biten av den refleksjonsfasen, det jo nå også å ha en dialog med barna. Snakke med barna om hvordan vi kan gjøre dette annerledes neste gang, sånn at ting blir hyggeligere og bedre, både for barnet og for oss voksne. Målet nå jo å ta med dette vi har snakket om, den læringen vi har ideelt sett nå fått ut av situasjonen, og prøve igjen neste gang. Neste gang vi skal i barnehagen, neste gang vi skal i butikken, neste gang vi skal ut av badekarret, neste gang vi skal pusse tennene, og så videre. For disse situasjonene, de kommer igjen og igjen og igjen. Og målet her, ut fra PLS-modellen, jo nå å prøve å skape positive læringsspiraler slik at ting blir lettere fra gang til gang, vi blir tryggere fra gang til gang på det som skjer, forstå litt mer av oss selv og av situasjonen og av barnet, og vi føler at vi ideelt sett nå mestrer situasjonen bedre. Ting blir hyggeligere for alle parter. Det motsatte av positive læringsspiraler jo nå negative læringsspiraler. Og negative læringsspiraler oppstår gjerne når vi gjør ting i dag på en slik måte at ting blir vanskeligere i morgen. Fordi vi bygger opp negative forventninger, vi blir frustrerte, vi føler at vi mestrer situasjonen dårlig, barnet kanskje opplever det samme, og vi begynner i minus neste gang. Men det i og for seg helt normalt at det skjer, og det vi ønsker å gjøre nå å snu dette oppover igjen. Slik at vi nå igjen skaper positive læringsspiraler. Da det dette kurset dreier seg om, det om hvordan vi kan skape positive læringsspiraler. Også når ting spesielt vanskelig.
Så i kurset så lærer du hva du kan gjøre i hver av disse fem fasene. Det er veldig stor fokus på praktiske ferdigheter vi voksne kan jobbe med å utvikle, øve på, bli flinkere til å bruke. Og i tillegg så lærer du også en rekke andre praktiske, viktige modeller som gjør at konflikter blir lettere å forstå og lettere å håndtere. Så hvis du vil være med å skape positive læringsspiraler, så vil jeg gjerne ønske deg velkommen på et kurs. Vi har både kurs, det er mulighet til å få veiledning, og vi har også en utdannelse som går over 10 dager basert på PLS-modellen. Du har også noen mulighet til å laste ned en kopi av PLS-modellen, som du enten kan se på, eller du kan henge den opp på veggen, på kjøleskapet, eller man kan bruke den til å notere hva som har skjedd i en situasjon i de ulike fasene, for å få litt oversikt og struktur på refleksjonsprosessen. Takk for meg.